Hei! Velkommen til modul fire, bildebehandling. og I denne modulen her så skal vi titte på bilder, og spesielt digitale bilder. Først starter modulen med litt teori om bilder. Oppløsning, filformater, piksler, hva er det for noe, osv. Så, så går vi videre til fire oppgaver som denne modulen er bygd opp av. Den første vi starter ganske enkelt, det er rett og slett at du gjør som jeg starta videoen med, at du tar et bilde med mobiltelefonen din og får det overført til datamaskin. Det er veldig praktisk i mange sammenhenger å kunne ta og dokumentere med bilder og fort ta dem inn i det programmet de jobber med. Så vi var helt sikre på at du klarer det. Noen syns kanskje at det var i overkant enkelt, men vi velger å begynne så enkelt. Neste oppgave det er om tux paint. Det er Bildebehandling for barn, der vi mener elevene bør starte sin dannelsesreise. I forhold til bildebehandling. Så i oppgave nummer tre så går vi opp til et nivå som ligger ganske mye høyere. Profesjonell bildebehandling. Og Her får dere oppgaver med lagdeling, at man setter flere bilder sammen til ett bilde. Vi viser eksempler fra programmet GIMP, men du står helt fritt til å bruke andre programmer. hvis du ønsker det. Photoshop, piksler, Paint.net osv. Flere andre alternativer å gjøre den oppgaven i. Og Til slutt så har vi 3D-tegning. Da har vi en oppgave til Google SketchUp. Og i Google Sketsjup. så skal du lage en 3D-tegning. Ganske spennende, for de 3D-tegningene du lager i Google Sketsjup kan du eksportere over til en 3D-printer. Og så kan du printe det ut i 3D i akkurat størrelser i forhold til det de definerte inne i programmet.